Anders, hvis du fortsetter langs den elva her, så finner du sikkert meg, for jeg sitter på en sten som er på å skjere over ringen her på digre elva. Å, oh, jeg ser det. Hallo. Ser du meg? Ja, du står på en stor sten her, Per, ikke sant? Ja. Hvor er det du da? Hopp da, hopp. Ja, det er bra. Jeg ser, hvor er den? Southwest, jeg kikker southwest for å se at den her går ned i vattnet. Ja. Northwest, nei, northeast, det er det. Ja. Nei, jeg skjønner jo det. Jeg ser deg bare ikke i det hele tatt, da. Alex? Jo. I'll be there, og du må i meg med kjent. Her er du! Jeg har ikke sett deg på dritt, nei. Nei! Hva skjedde?